Veldig hyggelig. Du har med deg koppen din. Fortell om koppen din. Koppen min, ja, den har jeg fått av, eller arvet av min far. Ja. Nå fulgte ikke jeg reglene her. Ja, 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 en knyttneve unna. Der, ja. Nå er reglene på plass. Nå er vi på plass. Ja. Så den er fin å ha med. Mm. Sjefskoppen. Sjefskoppen, ja. Det gjør noe mer når du har sånn stor kopp. Ja, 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 ja. Stor kopp å fylle. Ja. Ja. Men den bruker du til kaffe og varme drikker. Ja, for det meste. Mm. Eller Faris. Eller Faris, ja. Ja, Faris er godt. Det er originalt, jeg har aldri sett noen som har med sånn, for det første så svær kopp. Ja. Det er stilig. Det er jo en sånn, jeg tror egentlig det er sånn, hva er det heter da? Det er et sånn samleobjekt. Ja. Norske, klassiske skip. Oi. Så er det bilder av skip. Kult. På koppene. Det er en halv liter den går opp i der eller noe sånt. Det er jeg faktisk ikke test. Det burde jo egentlig sjekke ut. Ja, ja, fin. Du bor i Bergen. Ja, jeg bor i Bergen. Mm. Så det, hvordan er det? Ja, Bergen er fint, men det er mye rart som skjer i Bergen. Ja, i lokalpolitikken. Å oh, ja. Altså sånn, altså de begynner i feil ende da. For eksempel, de tar og kutter parkeringsplasser i byen. Okay. Og så gjør de ingenting med kollektivtransporten. Så bruker de milliarder på bybanen, så går kjempesakte. Mm. Og så ja, blir det jo et forferdelig transportsystem for alminnelige mennesker. Ja. Så det er jo ikke noe positivt. Mm. Man må jo gjøre ting på riktig måte. Du kan ikke skamme folk ut av bil og skru opp bompengene på allerede nedbetalte prosjekter uten at du har en løsning for reise. Og sånn, i Oslo har dere jo mye bedre kollektivsystem. Mm. Her går det jo an å bruke kollektivsystemet til vanlig. Mm. Men for oss er det kjempekronglete. Ja, ja. Så jeg er veldig opptatt av at også nasjonalt at vi må få på plass et bedre kollektivsystem og gjerne en jernbane som går gjennom hele landet, sånn at folk kan reise enten gratis eller veldig billig i hele landet på en billett under ett system. Oi, det sånn, ja, fordi, riksbillett? Ja, for det har de i andre land. Det er ingen grunn for at vi skal ha det sånn som vi har nå. Så hvis jeg kom til Oslo for eksempel sist gang, så ble jeg jo tatt i en kontroll, og da hadde jeg billett, men jeg hadde kjøpt i feil zone. Dette ble jo en stor sak i Aftenposten. Ja. Så det, og da begynte jeg å researche det der, og så ser jeg liksom at mange andre land, der har de ett system for hele landet, og det er veldig billig å reise kollektivt. Ja. Og så måten vi har satt opp samfunnet på, om at folk skal være i arbeid og alle disse tingene, fordrer jo at du klarer å reise til arbeidsplassen din. Ja, ja. Så jeg tenker liksom, det kunne vi jo ha brukt penger på. Det var genialt, da. Ja, Norgesbilletten. Ja, et eller annet sånt. Ja. Det var kult. Hva synes du det burde koste? Gratis? Jeg spørs hva det skulle inkludert. Hvis det skulle inkludert, la oss si, buss og T-bane og tog og sånne, alle mulige sånne der, ting som går på hjul. Det hadde vært fett hvis det inkluderte fly også. Det hadde vært noe. Men hva skulle det koste? Det skulle vært som døgnbillett, eller skulle det vært ukesbillett og månedskort? Kanskje alle tre da? Ja. Kunne fått det til de samme type priser som man har nå, synes jeg. Mm. At liksom månedskort hadde kostet sånn, hva er det koster for det? 7,99 eller 8,99 eller noe sånt. Så kunne du brukt det overalt. Ja, ikke sant? Fordi da hvis du var i Oslo, så kunne du brukt det, så fløy du til Stavanger, og så fikk du brukt det der. Mm, ja, det er det som er så fint, for det er mange som reiser. Mm. Og så i tillegg så er det veldig krøkkete med alle disse appene du skal ha på telefonen, og når du kommer til en ny by, altså det er ulike zoner og ditt, hvilken zone trenger du? Ja, ja, ja. Det er jo bare kluss. Det er sant, og bussjåførene synes det er klusset også. Mm. For jeg har jo spurt, jeg endte jo opp med å liksom snakke med de bussjåførene. Ja, jeg forteller om det, hvordan der episoden når du ble stoppet med. Nei, det var helt, var det det? Det var faktisk ganske vilt. Ok, jeg går på trikken. Jeg har med meg masse, jeg har med meg koffert og bag, så det er tydelig at jeg er reisende, sant? Ja. Så har jeg kjøpt meg billett, sitter meg ned i en samfireseter, sitter der og aner fred og ingen fare, og så står det plutselig en sånn stor mann over meg, og så en ved siden av han, og så billettkontroll, sant? Jeg bare, ja, her er billetten min. Ikke noe, ja, du har ikke billett. Og jeg bare, hæ? Jeg har jo billett, jeg. Helt sånn forskrekket. Nei, det har du ikke. Ikke sitt der og lyg. Og jeg bare sånn, eller han sa, ikke prøv deg. Og så sier jeg, hva mener du, prøv meg? Jeg har kjøpt billett. Mistenkeliggjort med en gang. Ja, jeg er veldig sånn, jumping to conclusions. Så jeg bare, ser du ikke at jeg har billett? Og så,
ja, du har jo kjøpt i feil zone og bla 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 og, sant? Og dette hadde jeg gjort med vilje og så sier jeg, ok, men hva skulle på en måte grunnen for det være? Så jeg har nettopp stått opp, jeg har med meg bagger, jeg er på vei ned til sentrum, dette her er jo misforståelse, og så hisset han seg veldig opp, ja. Mens jeg snakket på en måte rolig hele tiden, og så sto han over meg, så ble det liksom mer og mer ubehagelig, tiltrakk seg maks oppmerksomhet, begynte å legge merke til at alle satt så på meg, og det er jo veldig ubehagelig, sant? Så det jeg gjorde til slutt da, var at jeg reiste meg opp, og så sa jeg bare, du, det her blir veldig ubehagelig, nå føler jeg meg angrepet, og nå kommer jeg til å gå av trikken. Og nei, det har ikke du lov til det, sier jeg, jeg studerer just, og jeg vet at du har ikke noe mandat til å inngripe altså fysisk her, så jeg kommer til å gå av. Jeg har kjøpt en billett, jeg har kjøpt feil billett, men sånn er det. Ja. Og så sier han, ikke begynn med de der kvinnefølelsene dine. Og så hørte jeg bare sånn gisp gjennom trikken. Å, fy faen, jeg var det deg, for jeg husker jeg leste om en sånn den. Sak. Det var meg. Jeg visste ikke at det var deg. Det var meg. Ja, shit. Og da var det tre andre mennesker som gikk av trikken i protest, og jeg ble jo ganske sånn, jeg er jo ganske tøff, men det er jo ganske ubehagelig for meg også å bli angrepet på den måten verbalt. Fordi han andre kontrolløren, han måtte stoppe han andre fra å gripe etter meg. Oi. For han var på, og så sa han, nå må du bare la han gå. Shit. Sånn, så det var veldig ubehagelig, sant? Altså, aggressive folk da. Veldig. Og så høyt så de sto og skrek inn på trikken liksom. Og at det at tre andre mennesker gikk av og støttet meg, jeg har numrene deres i kontaktlisten enda liksom. De bare, ta nummeret vårt hvis du vil skrive en sak om dette, hvis, hvis du vil altså, gå til ruter og sånn, så kan vi vitne for deg. Så det var skikkelig fint. Shit, da fikk jeg litt tro på menneskeheten bare sånn. Ja, det er bra. Det er bra. Men har du tenkt å gjøre noe videre ut? Ja, det eneste jeg gjorde var at jeg sendte inn en klage, ringte inn i tillegg, og så skrev jeg denne innlegget. Fikk du noen beklagelse av dem? Det var jo ikke noe beklagelse, vet du. Shit. Det var jo ikke det. Så det synes jeg også er helt tragisk. Bare hun på telefon, hun var jævlig hyggelig. Hun sa, hun beklaget. Du burde fått sånn gratis månedskort livet ut. Ja, det synes jeg. Nei, men da tenkte jeg i hvert fall at for jeg begynner alltid å, når jeg havner inn i sånne, jeg havner ofte inn i sånne situasjoner, og det synes jeg er veldig bra, for da kan jeg se, hva er det som problemet her? Hvordan kan vi løse det? Ja, det er sant, du er midt i sakens kjerne selv. Ja, jeg har hele tiden befunnet meg så midt i alle mulige saker, og så har jeg liksom sett systemer innifra, her funker ikke, dette funker ikke, og så har jeg stilt mye spørsmål da. Og da skjønte jeg at dette er jo ikke en god måte å gjøre det på. Dette gjør, hva føler jeg på nå? Har jeg lyst til å ta kollektivtransport igjen? Ja. Nei, jeg har ikke lyst til å gå inn på trikken en gang. Jeg blir redd. Jeg har ikke lyst til å være der. Det er ubehagelig. Så da tenkte jeg at dette er ikke god politikk. Dette er ikke måten man får flere til å reise kollektiv på. Så hvordan kan vi gjøre det? Vi kan ha et hyggelig system, sånn som for eksempel det der statlig, over hele Norge, en billett, og aller helst så mener jeg at det kanskje burde vært gratis. Men det må være opp til folk å bestemme, for det er jo deres skattepenger. Jeg tenker når du forteller om det der, så burde vi i hvert fall ikke endre på det regelverket med å gi vekter og sånt noe myndighet til å holde igjen folk, for da får du i hvert fall den typen situasjoner. Helt at det er en grunn til at politiet burde ha voldsmonopol på en måte i Norge. Og så er det interessant da, hva slags type folk som søker seg til de stillingene. Jeg sier jo ikke at alle vektere er fæle folk, men det er liksom noe med hva slags type yrke man søker seg til, at man da, oh, der får jeg makt, der kan jeg kontrollere folk, og så bare sånn, bare hvordan man er da, med en gang du får en uniform på deg og noen myndighet, så begynner du å liksom snakke høyt i trikken om deg, og liksom anklage deg med en gang. Definitivt. Og liksom, du er liksom alt er opplest og vet at du er dømt allerede fra første stund da. At du kan ikke ha den typen kultur da, men da tenker jeg det er i hvert fall viktig å ikke gi dem noe mer myndighet enn vanlige folk. For hva skulle han gjort da? Skulle han sitte oppå der og sånt da, og binde deg fast? Ja, det er helt vilt, men det har jo skjedd det også liksom, det rundt om i landet, men jeg er helt enig i resonemanget ditt. Det er veldig godt sagt. Så ja, la politiet beholde voldsmonopolet for guds skyld, og la oss heller gjøre det hyggelig å reise kollektivt. Sant? Det er noe med det. Ja, ja. Og så er det stor forskjell på om folk liksom, sånn som du da, faktisk hadde kjøpt billett og gjort en feil, versus det er liksom bevisst, systematisk utnytte systemet og snike over tid. Det er en helt annen enda skala. 100%. Altså det er viktig å liksom nyansere det, tenker jeg, for de som jobber med sånn type kontroll og klarer å ha skjønn også.
Ja, det er viktig, altså. Men, men jo, om deg liksom, du har jo eksplodert den siste tiden, du er jo overalt i nyheter og podcaster, og liksom, hva skjedde, og når skjedde dette her? Hva tror du grunnen til at du liksom, pang, eksploderer? Det er jo det at jeg jobber veldig hardt da. Dette er det jeg holder på med hele dagen, og, men det er jo, dette er jo veldig målrettet, at jeg har visst at jeg skulle gjøre politikk helt siden jeg var veldig liten, men jeg hadde trodd jeg skulle være vesentlig eldre enn jeg begynte med det. For jeg har alltid tenkt sånn, jeg må være gammel og klok, jeg må ha noe fare med, for å liksom gå den veien da. Men så ble jeg visere og eldre fortere enn jeg hadde trodd. Altså, nå er jeg jo 30. Og så når min far døde, så lå det til rette for at nå er tiden inne da. Selvfølgelig etter noe sorgprosessering. Så, men bare hele den tiden, ettertiden av det, så kjente jeg at nå må du gjøre det. Kan jeg spørre hva som skjedde med din far? Min far druknet. Det også var i media. Han var jo en kjent profil i en av altså Norges største miljøaktivist. Leder av Miljøvernforbundet. Ja, hva heter han for noe? Kurt Oddekalv. Så, ja, det... Hva var det som skjedde for noe at han druknet? Nei, han skulle redde min søster sin hund. Så hadde løpt ut på isen. Og så gikk han gjennom isen. Og så druknet han 11. januar i 2021. Så det ble noen tøffe måneder for min del, men jeg har jobbet 10 år i helsevesenet, så jeg vet jo at, ok, nå er jeg traumatisert. Nå må jeg gå til psykolog, og så må jeg bare follow the steps. Så skrev jeg masse. Altså, det hjelper veldig på å prosessere det du har opplevd da. Og så gi seg selv tid og sånn, og så prøve å og resonere litt. Jeg tror det er veldig sunt å tenke litt rundt døden og de der tingene, så det ja, det er lærdom i alt, også i døden. Så det, men det var der det startet med partiet da. Så tenkte jeg sånn, nå må jeg starte mitt eget parti. Nå er tiden inne. Og så tenkte jeg sånn, men det er jo veldig mange formaliteter med å starte et parti. Kan jeg se om det er noen andre som har startet noe nylig, sånn at ikke vi bare får enda et parti? Ja, ja. Ja, og så fant jeg dette partiet da, som ja, de var nylig startet i 2020, men det hadde ikke skjedd så mye aktivitet der. Så gikk jeg inn der da, var ønsket der, og så ja, har vi arbeidet frem vår visjon da, for en omstilling av samfunnet. Fordi vi har jo nå beveget oss over i en ny tidsalder, kan man si, informasjonstidsalderen, fra den industrielle tidsalderen. Og grunnen til at vi er annerledes enn de andre partiene da, det er jo mange partier som sier det, vi er annerledes, men det er jo fordi at disse andre partiene, deres ideologi tilhører jo en annen tid, en fortid som ikke hadde disse elementene som vi nå har, informasjonssamfunnet. Det går jo så fort, og det krever helt annet type system, så ja. Det er liksom grunnlaget. Men du har følt, har du liksom tenkt at du hele tiden vil inn i politikken og sånn? Har det vært i deg hele veien? Har du hatt et liksom ønske om å påvirke samfunnet? Og, For å være helt ærlig, så har jeg alltid visst at dette var jeg ment for å gjøre, men jeg har aldri hatt lyst til å gjøre det før det øyeblikket. Da skjønte jeg. Jeg satt i dusjen, og så bare skjønte jeg at nå, det er nå. Det var sånn, jeg hadde suttet, det var etter min far døde, jeg synes det er veldig beroligende med vann, så jeg hadde suttet meg i dusjen da, og så bare satt jeg der og reflekterte og sånn, og så kjente jeg at nå er tiden inne, nå er jeg klar, det gjør noe med deg da, når foreldre går bort, og du, ja, du kjenner du blir voksen på en helt annen måte, så da var jeg klar for det ansvaret, for det er jo et sinnssykt stort ansvar, altså dette handler jo om livene, til andre mennesker. Men hvis du ser på politikken i dag, da, så er det akkurat som det er to systemer. Et system for de høyt oppe, politikerne, embedsverket og sånn, kanskje de kjendiser, og så et annet system for alminnelige mennesker. Og hvis du ser på utviklingen de siste 10 årene, så har du ikke gått vanlig folks vei. Sant? Så jeg føler jo veldig på at det er veldig behov for det jeg representerer også da. Og det jeg ønsker å skape er jo et bredt folkeparti. Fordi at hvis du ser på oppslutningene under valgene, så er det jo aldri mer enn, kanskje, jeg husker ikke helt hva det var siste valg, men kanskje det partiet som fikk mest var rundt 30%. Og det er jo kjempelite.
Så, og alle disse partiene, de representerer interesser til ulike deler av samfunnet. Men vi er jo ett folk, så vi må jo begynne å se, ok, hva kan vi enes om? Og de norske grunnleggende verdiene, de er jo der hos de aller fleste. Vi er egentlig en ganske homogen folkegruppe. Så det de holder på med å sette ulike grupper opp mot hverandre, og si at, ok, hvis de får mer penger, så må vi ta pengene fra de. Det er jo helt sinnssykt. Det vi trenger er en omstilling av samfunnet som er tuftet på fornuft. Med, i tråd med den utviklingen som vi har innenfor innovasjon og teknologi og disse tingene da. Men da du nevnte at du følte at du måtte vente med å starte noe til du var gammel og vis, ja. Hva tenker du, hva er det du legger i det, føler du? At, hva betyr det å være å bli på en måte vis nok til å starte noe? Hva er det som gjorde at du følte det? Du skal jo ha noe livserfaring, tenker jeg da. Jeg mener jo at hvis du skal ha så mye ansvar, så må du jo vite litt hvordan det er å stå i skoene til de du skal representere. Og jeg har jo vært både fattig og rik i dette landet, så sant man kan si at man liksom, i forhold til fattigdom, alt er jo relativt. Og jeg har jobbet 10 år i helsevesenet, jeg har studert, altså jeg vet hvordan det er å bare spise spaghetti for eksempel. Men jeg vet også hvordan det er å leve et veldig flott liv. Ja. Så det der at jeg har beveget meg litt rundt på den måten der, og fått de ulike erfaringene, og uheldigvis og heldigvis har havnet opp i mange sånne situasjoner med ulike deler av norsk byråkrati, som bare er bygd ut til et sånt monster. Som, altså, husk på at disse var satt inn for å tjene oss, folket. Men det er en ovenfra nedholdning hver gang du snakker med noen i administrasjonen. Du snakker med kommunen, for eksempel. Det er jo ikke hyggelig. Hvorfor ikke det hyggelig? Det burde jo være hyggelig. De var jo satt inn for å tjene oss. Så jeg kan ikke forstå at ikke flere, at ikke folk er enda mer sint enn det de er da. Fordi at altså formålet til staten er jo å forvalte våre felles ressurser til best mulig, på best mulig vis for oss. Ja, de er jo lønnet av oss, det er vi som betaler arbeidsplassene deres, de jobber jo for oss, og det føler jeg de, liksom, de bommer på iblant, at de tror at, de, at vi jobber for dem, fordi det blir en sånn der maktkorrumpering, at de føler at vi har så mye makt at de må høre på oss uansett, og det er litt sånn, hvis du skylder staten penger, da er de veldig ivrig på å ta det fra deg. Men hvis staten skylder deg penger, da er det sånn, nei, 9 måneders behandlingstid, og så får vi se om søkene. Det er litt sånn sånn, ovenifra nedhandling, som også, du sier. Ja, og så ser du på disse statsrådene her, som har begått feil nå, sant? Og for eksempel disse reiseregningene, folk snylter til seg. Solbriller. Ja, 100 000-vis av kroner, og da er det ikke så store konsekvenser, mens det er det for vanlige, de i NAV-skandal, rett i fengsel. Sant? Det er god jo ikke annet. Mens for dem så er det sånn, nei, nå må vi se videre her, vi løfter blikket, og det er ikke så nøye at Moxnes driver og stjeler, det går helt fint, og må ikke drive og definere en person ut fra en feil, og det er sånn, der er det greit. Nei, det er skikkelig ille faktisk, så de der tingene gjør at jeg blir voldsomt engasjert, og for hver minste lille ting mer som jeg legger merke til, så blir jeg enda mer motivert. Ja, for det er så mange ting, for det er de små tingene som er sånn der et mønster av greier da. Så jeg så her om dagen så var det hun forskningsministeren, var det Sandra Bork, som skrev noen sånne SMS til NRK om at hun nektet å stille dersom en annen debattant skulle være til stede i studio. Så da ville ikke hun være med, så hun instruerte på en måte NRK hvem som kunne være med i debatten og ikke. Det er ikke bra, det er jo sånn kanselleringskultur. Det liker ikke jeg overhovedet. Nei, ikke heller. Jeg mener at vi må ha en veldig bred ytringsfrihet. Vi må tåle mer av hverandre. Vi skal være veldig glad for at vi lever i et sånn type samfunn som vi gjør. For hvis du ser på verdensbasis, så er ikke demokratier fasiten. Der er det totalitære regimer. Altså, det er noe sånt som 23 fullverdige demokratier, altså basert på visse premisser da, men det er ikke mye. Nei. Så det er noe vi må ta vare på. Og hvor mye illiberalt vil et liberalt demokrati tåle før det faller sammen? For jeg tenker vi har noe å være stolt av i Norge. Vi er nok et av de beste landene å bo i verden. Men likevel så er vi liksom så ydmyke og tenker at nei, vi har nok ikke den riktige oppskriften. Det er sikkert noen andre land som har det bedre. På en måte at vi er en sånn der
at vi har en sånn tendens til å tråkke på oss selv, føler jeg. Mm. At vi har en sånn der veldig relativistisk holdning til at nei, vi må forstå andre kulturer, og når de tar med seg andre kulturer hit, sånn som ikke håndhilser på kvinner og sånn, så må det være greit, fordi det deres kultur. Og vi er veldig sånn relativistiske. Mm. Og jeg tenker at det viktig å begynne å på en måte være stolt av våre verdier. Ja. At sånn har vi det her. Hvis du kommer hit, så er det sånn her håndhilser vi på kvinnelige rektorer. Mm. Her liksom, det er enkelte kjøreregler da, som gjelder her i Definitivt. Norge. Som vi er stolte av da. Ja, vi ønsker jo at når innvandrere kommer hit, så skal de sverge lojalitet til Norge og norsk kultur. Mm. Det hadde, en sånn regelverk hadde de i Kanada før, med stor suksess. Mm. Og det er jo mange innvandrere som er stolt over å få bo i Norge og de norske verdiene, og flinke å tilpasse seg. Det handler jo om kulturelle forskjeller og forskjeller i verdier, og det er veldig viktig at de er så like som mulig. Mm. For hvis du ikke har like kulturell oppfatning, så får du grupperinger i samfunnet, skaper splittelse, skaper uro. Det blir ikke noe hyggelig. Jeg tenker sånn, hvis du skal få til integreringsprosjektet da, som alle vil, så er det jo liksom, da må jo det være tuftet på en slags felles forståelse, felles rammeverk av verdier, og hva man setter høyest på verdihierarkiet sitt da. Og jeg tror det er kanskje noen av nøklene også, at folk begynner å være mye mer bevisst på hva er egentlig verdiene mine. Etter hvert som vi blir et mer og mer sekulært samfunn, vi har ikke noe religion, vi har ikke noe kristendom, vi er alle er ateister, så det er ingen som egentlig har noe reflektert forhold til hva er det som er viktigst for meg i livet mitt, og begynne å se på liksom, hva er verdihierarkiet mitt da. Så det jeg snakket om hjemme med samboeren min, vi har jo to barn og vi bor her i området, og jeg snakket om at vi har lyst til å ha et bevisst forhold til hva er familieverdiene våre, hva er egentlig, det er ingen som snakker om det. Det er sånn som man gjorde før i tiden med sånn gammeldagse verdier som liksom, integritet, lojalitet, solidaritet, ærlighet. Kjempefint. Liksom, sånne ting, jeg elsker at dere gjør det. Ja, og begynner å liksom, tenke på hva er viktigst for oss, hva er det vi står for. Ja. Fordi iblant så må du ta valg mellom ulike ting, du må prioritere ulike ting opp imot hverandre, og da henter man jo egentlig, da drar man jo veksel på verdiene sine uten at man vet om det, mens det blir mye bedre hvis du har et bevisst forhold til hva de verdiene faktisk er da. Det tror jeg det var mye mer av før. Ja, men hvis du ser på før, så var jo familiene mer sentrale. Ja. Mens det som har vært nå, er at det har vært et pågående prosjekt med å overføre makt fra familiene til staten. Ja. Så hvis du ser på liksom de store trekningene, så kommer det der fra en marxistisk tankegang om at staten er alle skal suge på statsbanken. Ja, ja. Det er der vi får vår næring. Ja, ja. Og det tror ikke jeg er noe sunt. Det er fra en annen tid. Så jeg tror at fremtiden er mer autonome. Det er regioner hvor familie står i sentrum. Sånn som du sier, man må ha mer fokus på verdier og moral og disse tingene. Og ja, skole er veldig viktig å få gjort noe med. Og så sånn som vi snakket litt om før vi begynte podcasten, at vi har så mye flott teknologi i dag, og det er så mange stoffer som utvikles, altså nanoteknologi og alt sånn, at vi kan flytte, for eksempel, veldig konkret eksempel er matproduksjon. Den kunne vært gått fra storindustri, som vi nå har, til høyteknologi i små skala, hvor vi produserer det vi trenger i lokalsamfunnet. Vi kan bygge vertikale veksthus, vi kan bruke aquaponics, hydroponics, all den teknologien vi har. Det er høye oppstartskostnader, men det er mye lavere kostnader i det lengre løp, og det er mye bedre sikkerhetspolitikk. Da har de det du trenger i lokalsamfunnet. Og da er det også ikke så nødvendig for staten å drive og implementere alle mulige regelverk over hele landet, fordi at hver by er allerede i drift på en måte som står i balanse med økosystemet. Så, for jeg er veldig lei av den grønnvaskingspolitikken. Jeg vet ikke hva du tenker om det, men jeg holder på å bli helt dårlig. Jeg føler det er så mye dydsignalisering, at folk er liksom så flinke fordi de gjør alt mulig grønt, at det er egentlig bare en måte å liksom signalisere hvor dyktige man er da. At det egentlig ikke handler om miljø i det hele tatt, at det er bare en sånn der kamuflasje da, for å kunne gjøre helt andre ting. Så jeg føler at man burde ha mye mer ærlighet i politikken, og sånn som du sier, at familienivået burde være liksom basen, og individet og familien burde være basen i hva man tenker. Synes jeg har en liksom liberalistisk holdning til det fra før, at jeg tenker at staten burde være minst mulig, ha minst mulig å gjøre med folks liv. Helt enig. Fordi det må også være så enkelt som mulig. Ja.
politikken må være lagt opp så enkelt som mulig, og sånn som du sier, minst mulig av det. Ja, ja. Og så har de selvfølgelig en viktig rolle. Ja, sin voldsmonopol, politi, ja, som brandvesen, alle mulige sånne ting som staten må håndtere. Men ellers liksom kom det ut av folks liv på en måte, la folk leve livene sine. Og la næringslivet få spille. Mm. Og så selvfølgelig må vi regulere det innenfor visse rammer, ja, ja. Sånn at ikke de bare kjører over folk de også. Nei, nei. Men definitivt, altså, for det er alt for vanskelig for små og mellomstore bedrifter. Mm. Men dette her med familiene er så sentralt. Det er sentralt for alt. Psykisk helse, ja. Altså, fordi det vi har gjort er jo egentlig at vi har flyttet oppgaver som familien før hadde over til stat, fylke og kommune, og så oppfyller ikke de pliktene sine. Nei. Sånn som for eksempel sykehjemsplasser, det er en kommunal plikt å ha nok sykehjemsplasser til de som trenger det. Mm. Det klarer ikke de å levere på. Nei, nei. Og min kommune har vært verst i mange år. Mm. Og det er en skam. Og de har for eksempel fjernet kjøkkenet på alle sykehjemmene. Mm. Så de har ikke egen kjøkken, de får sånn mikrobølgeovnmat. Ja. Og den er kjempeekkel. Mm. Jeg har smakt den selv. Ja. Det er, jeg vil heller la være å spise. Ja. Og jeg er veldig glad i mat, så det er... Men hos dere, er det kommunalt, eller er det privat, eller er det, hvordan fungerer altså, det? Altså, dette gjelder de kommunale sykehusene, da. Mm. Men så, man har jo visse private aktører. Jeg har jobbet på privat sykehjem også, der hadde de eget kjøkken, og det var veldig bra. Ja. For jeg har jo jobbet, som jeg sa, 10 år i helsevesenet, og... Jeg tror 7 av de årene var på sykehjem. Det var det, ja. Som sykepleier? Jeg gikk på sykepleien et år her i Oslo. Mm. Enda en syk sånn systemgreie som skjedde med meg. Ja, jeg gikk, dette var også en mediesak. Mm-hmm. Jeg hadde et hår i fjeset. Ja, ja, ja. Det var en mediesak. Altså, jeg begynte på sykepleien, og så skulle vi ha en sånn... de hadde noe sett SF-enheten, hvor man driver med øving da, på ulike prosedyrer. Og så hadde de sendt ut en e-mail om at alle måtte ta på seg passende undertøy, for det skulle foregå vasking. Yeah. Jeg har jo selvfølgelig ikke lest e-mail, fordi at jeg var litt distre på den tiden. Yeah. Så jeg kom på skolen i ikke passende undertøy, og føler meg veldig sånn, ok, nå skal vi kle av oss, og skal vi vaske hverandre. Og dette er nye klassekamerater. Og jeg kjente bare at, ok, nå ble jeg genert, dette har ikke jeg lyst til. Ja, ja. Og så hadde jeg vært pasient før. Jeg har drevet med idrett i mange år, så jeg har skadet kneet mitt. Jeg vet hvordan det er å være pasient. Mm. Så jeg hadde litt den der, dette vil ikke jeg. Mm-hmm. Og så gikk jeg til læreren min da, og så sa jeg, du, kan jeg få slippe? Nei, det kan du ikke, da må du gå opp og snakke med en i administrasjonen. Mm-hmm. Sånn, hun som var under rektor, så jeg, ok, jeg får bare gjøre det da. Og så var det ingen av de andre som ville være med, selv om det var mange andre som ikke hadde lyst til å bli vasket i undertøyet. Mm. Deriblant for eksempel noen veninner av meg som var muslimer. Mm. Sånn, de hadde jo på seg hijab og hele pakken. De hadde jo ikke lyst til å klare seg. Nei, nei. De gikk jo helt imot religionen der. Så. Og så går jeg opp til henne, og så gir hun meg et sånt blikk. Du vet sånn at du ser noen helt overfor øynene, og så hele veien ned til skolen. Ja, ja, ja. Og så oppover. Den der dømmende blikket. Ja, og så vurderer deg, og så bare dømmer deg nordene. Ja, mm. Og sto hun der i buksedressen sin, og så sa hun, da må du vurdere om du kan bli sykepleier. Og vet du hva? Da, det var skikkelig ekkelt. Jeg begynte faktisk å grine, og så tenkte jeg, ja, for da, vet ikke jeg, dette er jo ganske mange år siden, men da bare kjente jeg at dette var skikkelig ubehagelig. Så gikk jeg ned, så kledde jeg av meg, så var jeg med, og så gikk jeg hjem, og så følte jeg bare at dette her var et overtramp mot mine grenser. Mm. Og så begynte jeg å reflektere rundt det. Skal det være sånn at sykepleiere må liksom, må de prøve ut alt for å kunne bli en sykepleier? Mm. Har ikke jeg noe ekstra innsikt i det med empati og sånn fra før av, når jeg på en måte har vært pasient, og jeg kjente på hvor ubehagelig dette var? Så hele poenget med læringssituasjonen var jo det å forstå pasientsituasjonen, at det var ubehagelig, og det forstod jeg jo veldig godt. Jeg hadde ikke lyst til å ta av meg. Må dere brekke beina på hverandre for å behandle en pasient med brekt bein? Ja, så jeg fikk helt sjokk, så det jeg gjorde var at jeg innkalte rektor til et møte, og så skrev jeg et blogginnlegg om dette. Mm. På den tiden så hadde jeg en veldig velfungerende blogg. Og den fikk jo ganske mye oppmerksomhet. Og så hadde jeg det møte med rektor, og så sier jeg til henne at jeg synes ikke dette, basically det jeg sa til deg da, at jeg fortalte om opplevelsen, fortalte hva jeg følte, og sa at jeg synes ikke dette var riktig, vi kan ikke ha det sånn på skolen. Det kan være andre som er mindre ressurssterke enn meg, det kan være folk på min alder som har stomi, eller har blitt mobbet i mange år, det kan være mange forskjellige ting til at noen ikke vil klare seg. Eller folk som, kanskje folk som har hatt depresjon og selvskader, og så har man kuttet seg masse, at man ikke viser alt. Ja, mm. Og så vet jeg at det var en annen gruppe der hvor det var gutter som hadde kommentert på jentene sin kropper og sånt, og det er heller ikke noe hyggelig. Det er typisk. Så det er mange sånne ting, og derfor så
så sa jeg til henne også at nå har jeg sittet hjemme, jeg har lest forskning på empati. Mm-hmm. Empati viser, altså den forskningen viser at empati er noe du lærer kontinuerlig, fra du blir født. Så hvis du er da 22-23 år, så jeg var da, og ikke har empati, da er du psykopat. Ja, ja, det er det. Og da kan du ikke reddes av en time på SF-enheten uten klær. Nei, nei. Det og det er liksom logikken bak mitt resonemang da. Mm. For hvorfor jeg mente at dette var ikke noe de kunne påtvinge elevene. Det sto ikke noe om i læreplanen. Nei, nei. Og så sier hun til meg, for det, da sier jeg, nå har jeg fått forespørsel av TV 2 om å snakke om denne saken, så jeg vil bare vite, hva synes du? Hva synes du? Skal vi gjøre noe med dette, eller skal jeg ta det videre? Sant? Mm. Og dette var jo sikkert voldsomt provoserende, så da sier hun til meg, hvis du tar det videre, så lager vi skikkethetssak på deg. Så lager skikkethetssak? Skikkethetssak. Å fy faen. Og det blir skikkethetssak. Å fy faen. Og jeg endte opp med 30 000 i advokatutgifter, så jeg måtte betale selv som student, ved å jobbe på sykehjem ved siden av, hvor mine sjefer var helt sjokkert, for de syntes jo jeg var kjempeflink. Så det hvem var dette som bestemte dette skikkethetssak, at det skulle bli det? Det er så sykt. Jeg satt jo i elevrådet på den tiden. Ja. Hun ene som hadde vært innom elevrådet en gang. Ja. Hun møtte meg en gang. Hun hadde skrevet et dokument på 7 sider. Oi. Om meg, så var fiktivt. Det var påfunnet. Men var det liksom... Det var egentlig litt digg å få snakke om dette nå, for jeg har aldri fått fortalt hele historien. Liksom, hvem er denne personen? Nei, jeg husker ikke hva hun het en gang. Men som stillingstype, var det sånn sjef for avdelingen? Jeg husker ikke hvilken stilling hun hadde en gang. Altså hele det der surre der. Men hun var ansvarlig for liksom, studiet ditt eller noe sånt da? Sikkert sånn emneansvarlig, eller, men jeg har bare møtt hun en gang. Mm. Mens min lærer, hun skjønte jo ikke hva, hun støttet tatt, jo meg. Du skulle ta et lydopptak når hun sa det der, hvis du gjør det, så blir det skikket det. Ja, men for jeg gikk jo inn i det møtet helt sånn naiv. Jeg trodde at de kom til å si sånn, åh, det var leit at du hadde opplevd det. Sånn. Så jeg gikk jo inn i helt sånn der... Folk er ikke sånn, vet du. Nei, det gikk det, men lærte utrolig mye av den saken. Men sum summarum da, jeg sluttet på sykepleien, eller jeg søkte permisjon, flyttet til Bergen, også, for jeg ville ikke gå der lenger. Det var jo en voldsom belastning å stå i dette, og mediasirkuset, det var jo på TV 2 og alt mulig. Sånn? Det var jo skikkelig ille. Altså sånn, du blir jo, så skal du gå sykepleie til, jeg jobber, jeg måtte jo jobbe kjempe mye ekstra for å betale advokatutgifter. Ja, ja. Og så, den regningen burde du sendt til skolen, da. Jeg burde gjort det, ja, men det til, slutt, til slutt så var jeg dritlei. Jeg bare tenkte, nå vil jeg bare vekk fra dette her tullet. Men jeg det som var fint, det Norsk Sykepleierforbund, de støttet meg, det er bra. Og det ble tatt opp nasjonalt, og de kom til at dette hadde de ikke lov til å påtvinge elevene. Det var ingen steder hvor det sto at du måtte gjennom dette for å på en måte møte kravene. Og så det slutter ikke der. Så flytter jeg til Bergen, ikke sant? Jeg har bestått alle eksamener og sånn. Så prøver jeg å komme meg inn på sykepleien i Bergen. Og alle vet jo at det mangler sykepleiere. Sant? Og da har jeg fullført første året med helt greie karakterer. Sånn, jeg tror jeg hadde C i snitt. Og så så sier de til meg at dette er ingen privatistskole. Du får bare gå første året om igjen. For da var ikke sykepleien standardisert, er det det heter, i landet. De hadde ikke ett løp for sykepleiere. Ok. Så det også synes jeg er et stort problem. Ja, ja, ja. For jeg vet at det var ikke bare meg det skjedde, men det skjedde med mange andre. Ja, ja, sånn, måtte, ja. Det er mange grunner til at studenter plutselig må flytte. Mm. Bare tenk på under koronakrisen, liksom, hvor mange som måtte... Ja. Og vi trenger sykepleiere, vi trenger leger, og det er for dårlig, disse her utdanningsinstitusjonene. For det første er det alt for få plasser, i hvert fall på legestudiet. Og vi har egentlig inngått internasjonale forpliktelser om å utdanne egne leger. Men vi gjør ingenting med det. Vi følger ikke opp. Og det med sykepleien, at det ikke er et standardisert løp. Det burde det jo være. Ja, så kjemperart. Men det er så skummelt, og jeg merker jeg blir så sint når jeg hører sånne folk som driver og truer og sånt. Ja, men det er også digg, for tenk hvor motivert jeg er etter alle. Dette er jo bare én ting. Det er sant. Jeg har jo vært gjennom helvete og tilbake. Altså, alle mulige slags saker du kan tenke deg, jeg har sikkert vært borti. Shit, hva slags flere typer greier har du drivet med? Nei, det er mye forskjellig. Ja, men det er sånn, jeg blir så provosert når det er folk i lederposisjoner og maktposisjoner. Jeg tenker at vi må ha enda strengere krav til de som er der, fordi de har mye større ansvar, mye større makt, spesielt overfor studenter som blir redde, ikke sant? For man har ikke så mye livserfaring, og man tenker at oi, nå ødelegger jeg hele livet mitt hvis jeg sier ifra om dette her. Ja. Og så i tillegg, ikke bare
indirekte, liksom implicit, men direkte trusler om at hvis du sier ifra om dette her, det var kjempeubehagelig. Ja, så blir det konsekvenser for liksom. Det burde jo være helt motsatt. Det burde være helt motsatt kultur, at det burde være åpenhetskultur, fortelle om det du reagerer på. Og vi skal selvfølgelig skal ikke få noen konsekvenser at du forteller. Mm. Og det sånn, de er lærer på en sykepleierutdanning, eller sjef for emne, eller hva det var. Og så, hva slags sykepleier er det du lærer? Altså, hun som sa det til meg, hun var rektor. Hun var rektor. Og hun, du kan finne klipp ut av dette her på TV2 sine sider. Jeg, dette var det som skjedde. Hun, jeg vet ikke hvordan det med sånne uttalelser om hun må få si noe imot dette, men dette var det som skjedde. Men hvilken skole var det da? Pilestredet. Det som nå Oslo Met. Ja, ja, ja. Rektor det. Fytte grisen, altså. Det der var ikke greit. Det var ikke greit. Men det sånn, der begynner indoktrineringen da. Hva slags sykepleier du utdanner da? Jo, du, allerede der så skal du vite at det konsekvenser om du step out of line liksom. Og det, men jeg sånn fikk så mange støtteerklæringer fra sykepleier og leger over hele landet. Og sant? Så fikk jeg et par stygge meldinger. Jeg husker en som skrev til meg, du kommer aldri til å få deg jobb. Men jeg har fått meg jobb. Det virker sånn. Ikke noe problem. Aldri vært et problem. Herregud. Å, fy faen. Det, men alt det der er bare bensin på bålet. Det er for deg, veldig da. Bensin. Og det er også en annen ting. Systeminnsikt. Ja. Og egen erfaring. Det er veldig nyttig. Ja, at fordi ikke du bare har liksom surfet gjennom livet. Ja. Og så bare, kanskje jeg skulle bli politiker. Og så bare aner ingenting. Har aldri opplevd noe. Og så bare alt blir teoretisk da. Men at du faktisk har gått veien opp fra grasrota opp. Ja. Og liksom kjempet deg gjennom livet og opplevd ting da. Og, ja, for jeg vet hvordan det fungerer. Mm. Sånn at jeg har vært inne i alle disse her systemene og sett. Og, det er viktig. Ja, det er faktisk jævlig viktig. Fordi at da blir du også mye mer personlig motivert. Fordi at jeg husker hvordan det føltes. Så jeg vet hvordan de som står i den situasjonen har det i dag. Og da jeg blir så lei meg når jeg tenker på det. Og så tror jeg det har med individets autonomi å gjøre, friheten. At det er det som ble tråkket på der hos deg. At noen bestemte over dine personlige grenser. Ja, tråkket over det. 100%. Og det er nettopp det man skal lære bort til de som skal jobbe på sykehjem, er at hvor viktig de eldres autonomi er. Ja. At man bygger opp under den, at de i hvert fall føler at de har litt individuell frihet igjen i livet sitt. Og ikke lære bort til sykepleierstudenter at det vi gjør, første vi gjør her, er bare tråkke over grensene dine. Drit i dem liksom, drit i grensene og personlig frihet og sånn. Ja. Det skal bare overkjøres, fordi systemet bestemmer og ikke du. Det er sånn, det er jo helt motsatt av det man burde lære bort. Ja, det er paradoksalt. Det er akkurat sånn som du sier, god betraktning. Så, ja, det å se disse store linjene da, hvordan ting ikke fungerer, så blir, altså jeg har alltid vært sånn, ok, men hva kan vi gjøre? Løsningsorientert. Ja. Så jeg har jo sittet og drodlet på mange ideer i mange år, og jeg har lest mye bøker, og hva fungerer andre steder, hva fungerer ikke. For eksempel Bhutan, et veldig interessant land. Ja. Der har de jo en sånn her, de har ikke bruttonasjonalt produkt, måles ikke i penger eller profitter. Det måles i lykke. Bruttonasjonal lykke. Sant? Men det går an å tenke litt alternativt rundt ting. For hva er det som egentlig er viktig? Nå har vi levd i sånn materialisme veldig lenge, men det er jo ikke det eneste. Og du ser jo hvor tom mennesker er, og hvor mye angst folk har, hvor mye depresjon det er. Ja, jo mer ting og materiell velstand vi har, jo mer blir folk deprimerte. Og det er fordi at det gjør at du lever på overflaten av livet ditt. Det er ikke noe mening. Jeg tror det er det viktigste. Ja, jeg tror det er det viktigste i livet til folk. Det er mening. Ikke nødvendigvis direkte liksom glede at du sitter og ler, og sånn glede, men å finne mening, selv gjennom vanskelige tider, gjennom krevende tider, så lenge du har meningen å gripe fatt i, så er det liksom, jo, dette er tungt og vanskelig, men jeg har i hvert fall meningen min i livet. Dette lever jeg for. Det er 100%. Så vi tenker jo at vi må omstille samfunnet til det bedre for folket, og da er jo det ikke bare penger vi skal måle ting i, eller materialisme. Og jeg vil at vi skal ha vekst, men vi skal ha vekst i kvalitet, ikke i kvantitet. Det er et tapsprosjekt når vi lever i et begrenset system. Det har de fleste skjønt. Men de fleste har ikke skjønt hvordan vi skal gjøre omstillingen. Og det er der partiet skiller seg fra alle de andre gamle ideologiene med å vise en ny visjon for en ny tid. Så må folket bestemme, er dette noe de har lyst til å ta tak i? Men kommer til å ta litt tid for folk å komme inn på en annen tankegang. Fordi at denne formen som vi har hatt nå, den er jo, altså denne industritankegangen da, den er jo i alt. Hele den offentlige sektoren, i skole. Hva er det vi utdanner? Vi utdanner arbeidere. Men hvorfor er vi så sykelig opptatt av at alle liksom skal ha en sånn
jobb hver dag hele uken. Mm. Sånn, det går an å innrette samfunnet på andre måter når vi har såpass mye teknologi som vi har. Sånn, og så kommer det jo til å være mange arbeidsplasser som blir overflødige i møte med teknologien. Men det er positivt, fordi at det kan gi oss mer overskudd til de tingene som gir veldig mye mening, som er familie, kunst og kultur, disse tingene som man kan ha stor vekst i, for eksempel kunst og kultur, uten at det går utover økosystemet. Så liksom tenke vekst på en ny måte. Og, ja. Mm-hmm. Ja, fordi fortell om generasjonspartiet, sånn at vi kan ha en litt sånn, sånn at folk forstår hva det er for noe, for det er ganske nytt. Det startet 2020, var det det? Ja, men da var ikke jeg med. Ja, så jeg med. Gikk jo inn. Okay. Ja, jeg gikk vel inn i 2022. Ja. Fordi hva er liksom elevator pitchen for generasjonspartiet? Hva er liksom, hvordan skiller det seg fra... Elevator pitchen, der må jeg jobbe litt lenger med, tror jeg. Hvordan liksom definerer det, og hvordan skiller det seg fra alle andre partier for tiden, og hva er det viktigste ved generasjonspartiet? Jeg tror kanskje jeg var litt inn på det i sted. Mm, men vi kan ta litt jeg om det. Jeg tror det, ja. Men det er i hvert fall det at de andre partiene baserer seg i det store hele på enkelte gruppers interesser, og de baserer seg på ideologi fra en annen tid, fra industriens tid, 1800-1900-tallet. Men nå har vi, altså teknologien har jo skutt fart. Om 10 år så er vi jo gjerne kommet lengre enn vi gjorde de 100 siste. Og i et sånt samfunn så trenger vi å ha et system, et politisk system som ikke er så sirumpet, som ikke henger etter. Men fleksibelt. Ja, det må være dynamisk. Ja, og så har jo alle disse systemene vi har, hvis du ser på det politiske systemet, finanssystemet, så er dette basert på tillit. Faktisk. Og hva er det vi mangler i dag? Det er tillit. Hvorfor mangler vi tillit? Fordi at det er ikke tillitsvekkende det våre politikere driver med. Dessverre. Og da er det jo, det er et systemisk problem. Så det vi ønsker å gjøre noe med, det er på en måte spillebrettet som dette politiske spillet foregår på. Se for deg at det er Ludo. Vi ønsker å endre litt på Ludo-brettet, sånn at Ludo blir mye hyggeligere og mer tillitsskapende og mer funksjonelt for innbyggerne. Og det gjelder ikke bare en gruppe av innbyggere. Det gjelder ikke bare sykepleiere og barnehageansatte og de som får minst renholdsarbeidere og bussjåfører. Nei, det gjelder alle i landet. Så uten at man skal tenke sånn at, så sier jeg for eksempel, ja, marxisme, at vi skal ikke ha fokus på individet. For jeg mener individet er veldig viktig. Det er fra individet du får de største ideene, det er der det begynner nyskapning. Det er veldig viktig at individet får frihet til plass. Så, ja, det tenker jeg også. Jeg tenker et farlig samfunn hvor gruppen er den viktigste. Ja, gruppen er ikke den viktigste. Men så er det liksom det der å anlegge systemene til det bedre for liksom folk flest. Og der kan man kan liksom ha to tanker i hodet samtidig. For det er jo komplekse ting. Ja, ja. Men hva er på en måte de viktigste sakene deres da? Hva er det som er det viktigste? Ja, det blir jo systemendring. Systemet. Da er jo nummer én liksom. Og da er det jo for eksempel at folkeavstemninger. Ja. Hvorfor har ikke vi flere folkeavstemninger? Direkte demokrati. Ja, det burde være mer sånn. Og så er det det å få mer autonome regioner. Ja. Og det handler om å bygge selvstendighet nedenfra og opp. Og med det så mener jeg at byene må ha det de trenger i byene. Altså, vi har ikke medisinaldepot i Norge. Vi mangler masse medisiner i dag. Ja. Det merker vi under korona også. At mye av det blir produsert i Kina, var det ikke sånn? Det er helt krise. Det er helt krise. Og, altså, det er så gale. Og så, vi har ikke kornlagre lenger. Altså, dette er jo helt hårreisende. Og Norsk Sikkerhetsmyndighets rapport trakk jo frem at forsyningskjedene våre, at de er så lange. Sant? Fra noe lages her til det kommer til Norge, en vare, så er de så sårbare for terror, for eksempel. Sabotasje. Sånn at vi kan jo ende opp med å stå i en skikkelig kjip situasjon. Hva gjelder for eksempel mat, hvis noen velger å sabotere forsyningen våre. Ja, det er det jeg tenker også, at vi må tenke på en måte på å beskytte oss selv først. At det er viktig, tenker jeg, fordi det er sånn, jo, vi lever i en global verden, og vi er avhengig av at land og sånt samarbeider, men vi så jo det under korona, hvor sårbare vi er da. At med en gang ting stenger ned, altså Ukraina-situasjonen nå, nå skal de slutte å eksportere, fordi folk har lov av Russland eksportere korn, så vi kan ha noe brød i butikkene da. Det er så mange ting vi kunne produsert selv også, om ikke primært, så i hvert fall som en backup i det aller minste. At vi på en måte har mulighet til å produsere medisiner, lage korn og mel og brød. Vi kan også, vi kan være selvforsynt med grønne
grønnsaker, frukt og bær året rundt ja. Med den nye teknologien vi har. Mm. Og dette, vi har penger på bok, vi kan investere i eget land. Dette kan, det. Dette kan vi gjøre. Mm. Og så er det en annen ting, du sa vi lever i et globalt samfunn. Mm. Vi kan tenke globalt på mange ting. Vi kan tenke globalt i forhold til ideer, kunst og kultur. Vi kan tenke at vi skal ekspandere og utveksle på de tingene som har en global forsvarlig målestokk. Men når det gjelder de tingene som totalt ødelegger, så må vi tenke lokal målestokk. Mm. Også finanssystemet. Mm. Tenk så fint det var før, når du gikk i banken, og du møtte noen som var hyggelig, som kjente litt til deg, og så sier de, ja, ok, jeg ser at du har ikke gjort det så bra, sånn, men jeg ser at du har spart. Du har spart, og du... jeg vet hva som bor i deg, og jeg kjenner jo din mor, og ja, vi liksom, du kommer fra skikkelig folk, og ja, jeg sier ikke at alt var bedre før, men jeg sier at det er noe med den personlige. Litt personlige. Det er veldig viktig også når det gjelder finans, tror jeg, for det at nå skaper det veldig stor ulikhet, fordi at det er ingen som kjenner noen i, altså, personlige banken lenger. Mm. Det er sant, alt blir så upersonlig og for stor skala at vi kan ha det litt mer, ta det litt ned på en måte, ha ting litt nærmere hverandre, litt mer menneskeliggjøring. Og det skaper også en bedre situasjon på mange måter, for du vet det spillet der hvor det er sånne kuler, så skal du ta de andre kulene som er mindre, så blir du alltid sånn, noen av de kulene blir jo kjempesvære, så spiser de alt rundt seg. Det er det samme som skjer i alle markedene. Du har noen få selskaper som eier alt. Pareto-distribusjon. Ja, nettopp, sant? 1% og så, ja. Så det som er, det er jo det at dette er jo ikke fornuftig. Mm. Fordi det som skjer er at de kan jo, altså de største aktørene, ok, de er på markedet for medisiner, de er på markedet for militær, sånn at de kan jo benefitte på alle krisene våre. Mm. Og hvorfor ville man ikke gjøre det i en kapitalistisk verden? Mm. Dette er jo farlig. Mm. Dette er jo ikke hensiktsmessig for folk flest. Så jeg tenker sånn som det går. Vi må tenke i Norge først. Mm. Og så, alle vet det, vi må tenke på seg selv først, for du kan hjelpe andre. Ja, du må jo det. Og så vi tenker lokal målestokk på disse tingene. Mm. Og så kanskje vi kan hjelpe resten av verden med å forstå, ved å være en suksess. Mm. Vi kan som se. Et godt eksempel. Ja, og så kan vi hjelpe dem og stimulere til... Ja. Det er sant det. Hvordan tenker dere i forhold til hva som skal være offentlig og hva som, i forhold til privatisering, la oss snakke om for eksempel sykehus da. Mm. Burde det være fortsatt offentlige sykehus og alt sånt, eller skal det være privatisering inn der, eller har dere noe sånn program på det? Ja, det ligger et partiprogram på siden vår, men det er på en måte en begynnelse. Mm. Men det jeg tenker absolutt da, det er det at for det første så er det sånn at akuttmedisin, det er helt fantastisk. Mm. Men det meste som behandles på sykehus, det er livsstilssykdommer. Mm. Og det begynner lenge før du kommer på sykehuset, og det kan ikke sykehuset gjøre noe annet enn symptombehandling med. Så det er en svær samfunnskostnad, og det er ikke noen som helst tjent med. Og derfor så mener jeg at vi må ta tak i folkehelsen. Vi må legge til rette for et samfunn som spiller på lag med vår biologi. For det er sånn det hamsterhjulet de fleste er inne i nå. Det ødelegger mennesker. Mm. Det gjør de syk. Det er en grunn til at vi har flest sykemeldinger på verdensbasis. Ja, så jeg har forstått det. Ja, det er i hvert fall høyt tall. Ikke ta meg helt på ordet der, men det er veldig, veldig, ja, det er høyt. Mm. Så jeg tenker jo, men det du spurte om var private aktører og offentlige aktører, men jeg vil bare inn med det der. Men det jeg tenker er at det er veldig positivt, for eksempel hvis du ser på skole, som du også har private og offentlige, det er veldig positivt med flere pedagogiske løp. Mm. Jeg er veldig fan av det private, og den drivkraften og engasjementet som finnes i næringslivet. Mm. Så, fordi de må konkurrere om kvaliteten, ikke sant? Men de må også ha tøyler, selvfølgelig. Mm. Ja. Og konkurransetilsynet er alt for dårlig. Ja. Det er alt for svak. Sånn, det ser vi med matpriser. Hvordan vil dere løse den situasjonen? Hvis, la oss si du er ved makten nå, statsminister, spoler frem 20 år. Ja. Eller ikke så lenge, 10 år. Ja, 10 år er bra. 5. Ja, 5 er du veldig positiv, det er bra. Hva ville du liksom gjort med det? Hva ville det vært deres løsning på? Ok, la oss fikse dette her matproblemet. Prisene bare stiger og stiger. Folk har ikke råd til noe lenger. Hvordan løser vi denne? Ja, det blir jo med dette selvforsyningsprosjektet. Da. Blant annet investere i vårt eget land. Mm. Kortreist mat. Mm. Da trenger man heller ikke ha disse sinnssyke prisene. Mm. Og så er det jo dette her med at nå er det jo noe sånn som tre... Ja, så, ja, så jeg eier hele markedet. Norgesgruppen, Reitan og den siste. Hva var
For det er liksom Rema 1000 ja. Av de folka, og så er det Meny, mm. og så er det Coop og alle ja. De der. Men mm. da tenker jeg også at en annen ting er jo konkurransetilsynet mm. må jo være mye mer på ball. Ja, ja. Og så hadde det jo gått an, dette gjelder mediehusene også, mm. altså at man kan sette begrensninger på sånn oligopol, at det ikke mm. blir såpass konsentrert på ja. Få hender da, for det, jeg tror ikke man er som samfunn tjent med at makt konsentreres på mm. få hender, og mm. det er jo det alle filosofene opp igjennom mm. har sagt. Ja, ja. Men vi ser jo at makten konsentreres mer og mer på færre og færre hender, og jeg har så mye jeg kunne trukket frem. Mm. Altså, jeg er jo en av de som følger med på disse høringene. Ja, ja. Det er bra. Så den siste... Du sitter og ser hele? Altså, dette høringene, de legges ofte ut som dokumenter. Ja, sånn, ja, ja. Disse lange mm. notatene. Ja, ja. Så jeg leser gjennom de, og mm. så skriver jeg svar på vegne av meg selv, og ja. På vegne av partiet. Ja, ja, ja. Det er viktig. Og det siste var dette med offentlighetsloven, mm. som handler om vårt innsyn i... prosesser i ja. Det offentlige, for eksempel mm. i kommunen da. Ja. Der ønsker de å snedre inn. Ja, hvorfor det? Hva er det, grunnen gir de det med? Liksom, hvorfor skal de gjøre det? Nei, altså det er jo enklere mm. når man slipper å journalføre alt mulig. Ja. Men dette er veldig problematisk av først og fremst en grunn, og det er gravende journalistikk. Mm. Pressen trenger å kunne få tilgang til dokumenter og vite at det er en sak. Ja. Mm. Men hvis dette går gjennom, mm. så får de ikke det, og det er jo helt... Det er en steg i feil retning, altså. Mm. Det er det, og det verste av det hele, mm. Riksrevisjonen, mener jeg, har påpekt dette ved sin forrige granskning, at det er alt for dårlig, at de har brutt mye med dette, da. Mm-hmm. Altså, administrasjonen, kommune, fylke, storting, de har brutt med dette, de har ikke ført nok i forhold til det de burde. Mm. Men så gjør de det motsatte nå, ja, ja. Og bare snevrer det helt inn. Det er ikke bra, altså. Hvorfor får vi denne utviklingen, tror du, i samfunnet? Hvorfor går det den veien der? Jeg tror det er fordi at når du først får makt, så tenker du sånn, jeg vet best. Ja, ja. Og så tenker du sikkert sånn, ja, det må bare ha det enklere. Ja, ja. Dette var, slik å svare dette, alle journalistene. Dette her ble veldig sånn, ja, dette må bare få bort. Jeg tror ja. Det er kanskje noe sånt med det menneskelige, det er ofte vanskelig å se seg selv da. Det er litt sånn, ja, selvinsikten der, ja. Se hvordan folk ser deg egentlig, og, ja. Og det med at, det var deilig med makt, jeg vil gjerne ha litt mer makt. Mm-hmm. Åh, det er så fint å kunne bestemme, og det er så irriterende med alle disse her journalistene som skal drive og ettergå meg i sømmene. Jeg liker mm. ikke det helt, jeg liker å bare kunne bestemme, så er jeg ferdig snakket, sånn er det. Ingen skal kunne liksom si noe om hvorfor de jo, jeg gjorde det. De må jo også stille i masse rettssaker som vittner og sånn. Mm. Så det er sikkert en stor menneskelig påkjenning mm. å bli utsatt for disse tingene, ja. Men det er helt nødvendig hvis det skal ja, ja. Fungere. Så. Det er liksom prisen du betaler da, for å være en leder, ja. En offentlig person, og, ikke sant, og ta del i demokratiet vårt. Det er akkurat det. Må du kunne etterprøves. Det er akkurat det. Mm. Så, ja. Det handler egentlig litt om mot. Ja. For det er noe det er veldig stor mangelvare på i dag. Det er modige mennesker. Hvorfor det, tror du? Vi ruller på altså, dette. Ja, dette samfunnet her stimulerer jo ikke akkurat så veldig til å være modig da. Hvorfor det? Nei, du blir jo på en måte... Skolegangen handler jo om at du skal... Ja, ta imot in informasjon. Du skal inn i en viss tankegang. Inprentes. Hvorfor lærer man ingenting om hvordan å starte egen bedrift, eller personlig økonomi, eller du lærer i hvert fall svært lite, eller hvordan du kommer inn på boligmarkedet, eller sånne ting da? Det jeg har tenkt er, hvorfor er det ikke et eget fag på skolen som heter tenkning? Lær ja. Å tenke selv, lær å tenke ja. Fritt, lær å være intellektuell på den måten at du kan leke med ideer uten å mm. gifte deg med ideen. Mm. At det ikke nødvendigvis må være din idé eller noe du, som plasseres inn i verdisystemet eller trosystemet ditt, men mm. at du kan leke fritt med ideer opp mot hverandre. Sånn som jeg og samboeren min, Madeleine, mm. vi pleier å ha en sånn debattsport da, som vi driver okay. med, hvor vi på en måte tar for oss forskjellige temaer, ja. Og så forskjellige temaer i samfunnet, og så bytter vi på å være for og imot, sånn at jeg er for og skal argumentere for det, selv om jeg kanskje er imot det selv, privat, og så bytter vi på, så plutselig er jeg imot tema. Sånn at da trener man på å kunne se ting fra andres perspektiv også, fordi plutselig så må du argumentere fra en side som du ikke tror på en gang. Ja. Så det tenker jeg, det kunne vært fint på barneskolen, ungdomsskolen ja. Og sånn. Ha sånn, hvordan tenke, hvordan argumentere. Vi gjør det der på jussen. Ja, på jussen. Og det også, synes jeg også at liksom, barna må lære mer om demokratiet og mm. rettssystemet, og sånn som du sier, mm. ulike måter å se ting på. Mm. Det er så viktig. Å se det fra andres perspektiv. Og jeg tror det er, vi snakket om Jordan Peterson litt i pausen, mm. og han, jeg synes han er mye bra i de bøkene sine, 12 regler for livet heter det vel, mm. og en av dem som jeg synes er fin er den,
Og alltid anta at det menneske du treffer vet noe som du ikke kan. Ja. Det er fint. 100%. Å ha den jeg har lest den boken, så I know what you're talking about. Ja, ja. Jeg helt enig med deg. Han blir jo så stemplet og liksom sablet ned, for han selvhjelpsfyr og bare tuller. Ja, men vent litt. Men det er det jeg merket. Du vet når folk stempler og sånn. Det er gjerne noen folk som skriker veldig høyt. Ja, ja. Men det er ikke egentlig kanskje det som er den allmenne strømningen. Ja, hvorfor skriker de høyt? Jeg tipper det ofte er misunnelse. Ja. Det er sånn at jeg burde vært den kjendisen. Og så kanselleringskultur. Vi tillater, vi vil at alle skal tenke seg som oss, vi tillater ikke andre meninger. Ja. Det er jo veldig sånn i dag. Opplever du det mye? Ikke sånn, altså, eller opplever jeg det mye? Jeg, altså... Ja, hva skal man si da? Ja, jeg har jo på en, men jeg kan jo ikke vite om jeg blir kansellert eller ikke. For eksempel når folk ikke publiserer mine kronikker, for eksempel. Ja. Det kan jo ikke jeg vite, så det blir litt sånn, men jeg oppfatter av samfunnet i ulike saker som jeg ser at det er slik. At ytringsfriheten er litt under angrep da. Bare for eksempel, tenk på dette. For noen år siden så byttet alle profilbilder til sånn Jesus... Hepto, ja, Jesus, ja, Jesus. Jeg klarer Charlie ikke å snakke fransk. Charlie Hebdo. Ja. Og hvorfor gjorde de det? Sant? De gjorde jo det fordi at han var jo blitt drept, og det var liksom i støtte mot dette, og da var jo dette oppe sånn med koranbrenning og disse tingene i Frankrike, og det var full støtte på at ja, sånn kan ikke vi ha det, vi må selvfølgelig ha åpen ytringsfrihet og ditt og datten. Det var jo fordi han hadde tegnet noen Mohammed-tegninger. Sant? Mens nå her i dag så er det plutselig blitt sånn at det er mange som skriker om at vi må få en forbud mot å brenne bøker. Og jeg også tenker sånn at det er jo ikke hyggelig å brenne noen andre sine religiøse tekster, men det handler jo ikke om å kritisere muslimer fordi at de er muslimer, eller kristne fordi at de er kristne, men institusjonen islam og institusjonen kristendom, som historisk sett og på verdensbasis er store maktinstitusjoner. Begge de to, kristendom, største i verden, 2 billioner mennesker som følger den religionen, 1,8 som følger islam. Dette er store maktinstitusjoner. Og da må det i et demokrati være rom for å kritisere dem. Og dette er en ikke-voldelig måte å gjøre det på. Jeg hadde ikke gjort det selv. Jeg har ikke noe behov for det. Men det må fortsatt være rom for det. Det er ytringsfriheten vår er det tenker jeg at det er nettopp sånn at ideene dine kan dø i stedet for at mennesker skal dø. At det er viktig at man må kunne sette ord på alt og kommunisere alt, og med en gang du begynner å innskrenke ytringsfriheten da, med å si sånn, nei, det burde være forbudt, og vent litt, kanskje man burde definere hatkriminalitet der, og hvem skal definere hat? Er det som folk blir krenket av? Og så, og så med en gang man begynner å innskrenke ytringsfriheten da, jeg føler at det er farlig, fordi da plutselig, hva blir det neste? Og så, dette her må vi også innskrenke. Men du vet hvorfor de innskrenker? Ja, fryktkultur. Og hvis vi skal agere på frykt, altså når vi snakker om terror, så har vi jo tatt et standpunkt. Vi skal ikke reagere med frykt og innvilge ønskene til terrorister. Sant? Og det er en god strategi, synes jeg. Ja. Og det er sånn vi også må tenke i forhold til ytringsfrihet og de tingene der. Vi må faktisk sette den skansen et sted, og så må vi stå på det. Og agere på frykt er en svært dårlig taktikk for mennesket. Da gjør man ofte ting som er irrasjonelt og ufornuftig. Så jeg er veldig opptatt av dette med å øke bevisstheten da, som jeg mener alle burde jobbe med. Fordi at følelser, de er som bølger på en strand, og de slår innover deg. Ja. Men ganske sikkert vil de komme og gå. Du trenger ikke å reagere på hver eneste lille følelse du får. Fordi det som skaper et godt samfunn, det er at man har verdier og prinsipper i bunn. Altså beskyttelsen, det er at vi har gått inn i en sånn samfunnskontrakt som er der at vi har frihet og begrenses, friheten vår begrenses, men vi får tilbake trygghet. Handler jo om liksom disse tingene da. Ja, det gjør det, ja, ja. Og jeg tenker ytringsfrihet er jo en av de aller viktigste verdiene vi har i Vesten, som Vesten som et konsept i det hele tatt, det er bygget på at folk får lov til å si det de mener, og nettopp for å beskytte oss mot hierarkier som er korrupte, mot tyranner, mot samfunn som ikke fungerer, mot autokrati. Alt dette er fordi folk, det er et folkestyre, og da må folk få lov til å si det de mener. Og derfor føler jeg det så farlig når vi begynner å se sånne tendenser i Norge også. Og du studerer jo juss, ikke sant? Og
Og dette her med at man begynner å blande inn hva som hatprat da, inni justen, og sier, nei, dette her forresten ikke lov å si lenger, og dette ikke lov å si lenger. Ja, den der hatparagrafen faktisk helt forferdelig også, ja. Fordi at altså, vi må jo selvfølgelig regulere det på en måte. Det er jo helt forferdelig at noen blir utsatt for diskriminering og hatprat. Og det er jo mange veldig stygge episoder. Jeg har lest enkelt av de dommene som har vært. Så det er jo definitivt mye rasisme og alt mulig dritt som vi må få bukt med. Men jeg tror at det får man bukt med på et annet nivå. Det handler om... det er mer, altså sånn som også med helsevesenet. Det er mer grunnleggende. Det handler om holdninger. Sant? Og det handler om... Vi har jo fått et veldig splittet samfunn nå på grunn av det som har skjedd med de store flyktningemassene og sant, det som vi snakket om med kulturelle ulikheter og sånne ting. Det er, også, det er veldig naturlig for mennesker å være redd for ting som er ukjent. Ja, ja. Ja, ja. Og det er også, jeg har hørt mange si sånn, og hvorfor behandler vi ukrainerne annerledes enn vi behandler folk fra den arabiske verden, for eksempel? Og det er jo helt forferdelig i seg selv at man gjør det. Men det er veldig menneskelig fordi at mennesker er anlagt sånn. For å være mer redd for det som er ukjent. Alt som ser annerledes ut, høres annerledes ut. Det ligger dypt i oss. Jeg har hørt en sånn teori på hvorfor det er sånn. Det er helt forferdelig, men sånn er det. Og da må vi på en måte, hva kan vi gjøre med det? Ja, men jeg har hørt en teori på hvorfor det er sånn, at det er biologisk forankret i oss. Ja. Fordi fra gamle stammesamfunn flere hundre tusen år siden, så levde vi i små forskjellige stammer. Og hvis det da kom noen fra andre stammer, så for det første, da vet du ikke hva intensjonene deres er. For det andre, så kan de ha sykdommer, og virus og bakterier, og sånn som du kan bli smittet av. Så det er den naturlige tendensen til de stammene og de menneskene som overlevde, var de som var skeptiske. Ja. Og den skeptiske innstillingen til hvem som var fremmede før de blir kjent med dem, ikke sant? Sånn at det ligger veldig dypt i oss mennesker. Ja, det gir jo mening. Mm. Så derfor tenker jeg at dette med å forstå vår egen tilbøyelighet til disse tingene, og ikke tenke at altså, vi sier det ofte som om det er veldig bevisst. Altså, noen ting er jo selvfølgelig bevisst, men mange av disse tingene er jo underliggende, symptomatiske på hvordan vi er laget. Ja. Og da må vi se, ok, hvordan kan vi angripe dette fra en annen vinkel? For det vi har gjort opp til nå, det har ikke fungert. Nei, for jeg tenker vi mennesker, vi tror at vi er så rasjonelle og avanserte og intelligente. Vi er ikke litt rasjonelle engang. Jeg tenker vi er først og fremst primært så er vi emosjonelle skapninger. Ja. Vi har jo hjernen vår er bygget opp av tre lag, ikke sant? Og de første to er jo på en måte instinkter og emosjoner. Og så til slutt så har vi liksom toppetasjen her, er jo den rasjonelle som forsvinner rett ut av vinduet med om du begynner å drikke alkohol. Men det er derfor jeg snakket med det der med høyere bevissthet og sånn. Fordi at når du skjønner at følelsene dine er bølger på en strand og de kommer og går og du trenger ikke reagere på alle, skap litt avstand til egne følelser, tør å bare stå i det, så kommer de til å sånn, jeg er jo ganske modig, men jeg blir redd, ofte. Ja. Ja. Da bare kjenner jeg redsel, så lar jeg den flomme over meg, og så tenker jeg, gud, det var ubehagelig. Og så forsvinner det. Og så er det vekk. Og så trengte ikke jeg å handle på det, og så senere sitte og tenke, åh, herregud, hva har jeg gjort? Du tar liksom et steg tilbake fra den, og ser det litt sånn utenifra. Ja, men man inntar et mer objektivt perspektiv på seg selv. Men dette krever mye sånn, du skal være ganske bevisst deg selv jevnlig. Altså, jeg har meditert mye, det er jo sånn jeg har oppnådd det da. Ja. At å få litt mer avstand til ting, og kunne da klare å se litt mer objektivt på det. Og ikke bare være så reaktiv. Problemet i dag er jo at folk er veldig reaktive. Ja, fordi folk blir liksom påvirket til å bli sånn med TikTok, og du får ny instant gratification hele tiden med pang, pang, pang. Og så stresser. Bombardert, ikke sant? Og hvis du i tillegg blander inn frykt i den mixen der, sånn, så blir du bare enda mer reaktiv. Det er det akkurat det. Men hvordan jobber du med deg selv? Og du nevner meditering, og på der er vel dette grunnprinsippet at du nettopp skal ta et steg tilbake og så på en måte observere tankene dine, og ikke kjempe imot dem, bare observere dem, og så plassere dem i forskjellige hyller liksom. Men driver du med isbading og sånt? Ja, det gjør jeg faktisk. Men ikke i sjøen da, for det er etter det som kjenner min far, så klarer jeg bare ikke det. Ja, men jeg driver med kalddusjing. Kalddusjing, ja. Ja, så mye sånn. Men ja, det er mye meditering, skriving, noe sånn, hva det kalles da? Sånn automatisk skriving, for å grave litt. Fordi det er mange lag av vår bevissthet, og mange ting som vi gjør, det kommer fra et ubevisst plan. Så hvis du for eksempel lurer på, ok, hvorfor, hva er det som motiverer meg? Hvorfor har jeg lyst til å lage podcast, for eksempel? Så kan du skrive, jeg lager podcast fordi. Og så kommer noe. Og så skriv ut 8 ganger, jeg lager podcast fordi, jeg lager podcast fordi. Og så er det sånn spontanskriving. Ja. Noen ganger så får du, blir bedre kjent med deg selv. Blir du liksom overrasket av svarene? Ja, så, åja,
Gud, er det det jeg motiveres av? Ja. Kanskje det kommer, for man kan få sånne selvinsikter, og så skjønner man for eksempel, en av de tingene som jeg måtte jobbe mye med da, det var denne tanken om at jeg ikke god nok. Og den det sikkert mange som har. Det var liksom begynnelsen av 20-årene, sant? Og det der spontanskriving, da kan sånne ting komme frem. Hva og, fant du ut da? Ja, at jeg hadde lave, altså sånn, jeg ikke god nok, jeg må gjøre dette for å bli, altså det jeg holdt på med. Hva tror du det kom av, at du følte Nei, at det er jo kondisjonering fra samfunnet, tror jeg. Men jeg veldig, har vært heldig med foreldrene mine, som alltid har gitt meg mye tro på meg selv, så selv om jeg hadde dårlig selvfølelse, så hadde jeg ekstremt god selvtillit. Ja, fortell litt om det. Hvordan var, hadde du en bra oppvekst? Ja, det har som sagt vært litt som Hotel Cæsar. Ja. Altså at det har vært veldig store svingninger, og så plutselig kommer det inn noen med maskinpistol. Ja. Liksom, det har bare vært helt sånn, wow! Det har vært litt av en ride, for å si det sånn, det har, da, men jeg har lært sinnssykt mye. Mm. Men jeg måtte i hvert fall gå veldig dypt inn i det der med hvorfor tenker jeg dette? Og sånn, og så... Så er du blitt vant til å reflektere rundt deg selv? Ja, du må reflektere rundt dine dypeste oppfatninger av hvem du er, og hvor din plass i verden er, og hvorfor du tenker disse tingene. Og, for dette er sånne ting som kan sitte i deg fra du var et lite barn. Det kan være at du har hatt en eller annen opplevelse som har gjort at du tenker at jeg er ikke god nok, eller jeg klarer ikke å gjøre det jeg ønsker, eller... Jeg må plise andre mennesker for at jeg skal bli likt. Men sant, når du skjønner at for eksempel det da, at du må plise andre mennesker, så kan du jo skjønne at det er jo et tapsprosjekt. Mm. For det, uansett hva du gjør, så kommer det aldri til å være sånn at alle liker deg. Nei. Fordi at når folk møter deg, så møter de ikke den versjonen av deg original. De møter et bilde som de genererer i sitt hode utifra sine opplevelser. Og dermed så er jo det bildet ikke en fullgod representasjon av deg en gang. Så det er jo ingen vits å feste noe. Hvorfor skal du bry deg? Sant? Ikke bry deg om det. Og uansett hva du gjør, så kommer noen til å like det, andre ikke bry seg, og noen hater deg. Uansett hva du gjør og sier. Vi må slutte med denne å leve utenifra og inn, og så må vi begynne å leve innifra og ut. Og indre motivasjon er så mye sterkere enn ytre motivasjon. Mm. Det viser forskning også. Så det er bare... Slutt å lete etter en haia-gjeng. Ja, finn ut hva... er det som gets you going? Hva er det som gjør at du har lyst til å stå opp på morgenen? Og så gjør det. Det trenger verden. Verden trenger at folk følger de tingene som de er skapt for å gjøre. For jeg tror egentlig alle har en purpose. Realisere potensialet sitt. Ja, definitivt. Og bruke de evnene man har. Ja, for folk har forskjellige evner. Men du kan si skolesystem, sant? Mm. Det er jo bygget opp på tanken om at vi er alle like. Mm. Det er jo helt feil. Ja, vi er jo alle ulike. Mm. Så vi har lyst til å endre skolesystemet og på nye premisser. Vi er alle ulike, men vi er unike. Og vi er like verdige. Sant? At man må tenke grunnleggende annerledes for å få et annet system. Mhm. Så, jeg tror dette er et godt utgangspunkt for deg og for Generasjonspartiet, for jeg tenker at de som har lyst til å endre samfunnet, de burde begynne med å endre seg selv. Det er der man burde starte å jobbe med seg selv først. Før du tar på det digre, komplekse, svære greia som samfunnet er, så begynn med liksom den viktigste bestanddelen, som er individet, som er deg selv. Ja. Og så begynne å gjøre liksom ting eksternt. Men det var jo litt det sånn som du sa, hvorfor ikke før? Sant? Mm. Jeg var ikke klar. Ja. Men når min far døde, så kjente jeg, nå er jeg klar. Og da har jeg gått gjennom, da var jeg jo 28 da, jeg husker ikke nøyaktig, dette var jo på våren. Det er litt sånn saus for meg, dette her. Men altså, nå er jeg jo 30. Og jeg har jo hatt 30 år med livserfaring, og har levd veldig mye. Så, og jobbet veldig mye med meg selv. Mm. Så da, nå er jeg klar. Var du nær faren din? Hadde du en nær relasjon? Ja, på slutten. Så. Mm. Men han var en veldig spesiell mann. Så, ja. Mm. Ja. Det, ja, Norge mistet mye når han døde. Så det er veldig trist. Men... ja, jeg synes det er vanskelig å snakke om de tingene. Det skjønner jeg. Men mye av det kanskje lever videre i deg, da. Engasjementet. Jeg håper det. Du har liksom blitt inspirert av det. Jeg tror jeg har vært stolt. Ja? Ja, det er jo noe. Det, sånn som du sa, så det er jo en stor kopp å fylle, og store sko å fylle. Ja, han gjorde jo så mye, men det er veldig inspirerende for meg, da. Å se hva han fikk til, og... ja, det jeg har ikke vært den eneste gang jeg har snakket med min far, hvor han ikke har snakket om alt han har fått til. Og det har jo også gjort at jeg tenker sånn, ja, ting er mulig. Men ja, så det... jeg har vært veldig heldig, egentlig, med de menneskene jeg har hatt rundt meg. Hele livet mitt. Så, ja. Mennesker og venner og
gode folk da. Jeg tror på det at de menneskene man er rundt er det som blir livet ditt på en måte, fordi det har så mye å 100%. Si hvem du omgir dem med. Hvis du har dårlige venner, så bare skifter de ut. Ja, og hvis man går rundt med dårlige venner og ikke er bevisst på det, ja. Hvor mye man blir dratt ned av, for vi vet jo aldri, hvis du er rundt en person som du merker har veldig sånn dårlig energi, og som drar energien ut av deg, og så merker du kanskje ikke der og da, men du merker det etterpå, at da er batteriene mine helt tomme. Versus hvis du er rundt en bra person, med god innstilling og god energi, så merker du at, oi, nå føler jeg meg giret og glad etter å ha vært rundt det. I feel lifted. Ja, ja, ja. Det er helt sant. Mm. Men det er gode poenger. Det er viktig å være selektiv på menneskene i livet sitt. Ja, det er det. Mm. Men hvordan ser liksom livet ut fremover for deg nå? Jeg tipper det er mye... Jeg tipper kalenderboka, det er helt full. Og ja, det er ganske mye. Overalt. Det er ganske mye. Mm. Og jeg har jo ikke en sekretær enda, så... Nei, det må du skaffe. Ja, må det etter hvert. Men for jeg er litt sånn, ok, hva skal jeg prioritere, og hva skal jeg ikke prioritere? Mm. Det er jo det som er litt utfordrende. Ja. Sant? Hvilken samtale. For det er veldig mange som tenker sånn, og jeg har lyst til å snakke med deg, og så tar de kontakt, og kan du ringe meg? Ja. Jeg får veldig mange sånne, kan du ringe meg, eller folk som faktisk har funnet nummeret mitt på en eller annen måte. Ja. Skjønner ikke hvordan, for jeg har hemmelig nummer. Ja. Men, så jeg synes det er veldig rart, men poenget er, jeg skulle gjerne snakket med alle, men det er jo bare ett menneske. Ja. Og det får jeg jo ikke til. Det er hyggelig at du kommer til meg da. Ja, men nå var det jo en anledning. Jeg fikk jo en avlysning i dag. Jeg skulle egentlig møte en fotograf klokken 12. Ja. Så da tenkte jeg sånn, du var veldig på timingen. Ja. Det var helt perfekt. Så det var sikkert, jeg tror jo litt på skjebne også. Ja, har du opplevd mye av det? Skjebner, altså tilfeldigheter som virker som tilfeldigheter, men at man føler mer mening med det og sånt. Ja, altså vi mennesker er jo også anlagt sånn at vi tenker, jeg har liksom prøvd å se det fra flere sider, jeg leser jo en bok nå som heter Fooled by Randomness, at vi på en måte, når vi ser i retrospekt, så lager vi jo, vi er jo eksperter på å lage mønstre, så da tenker vi sånn, ja, det var jo selvfølgelig meningen, for man kan se en rød tråd, ikke sant, når man ser tilbake, men man kan ikke se det når man står i det, men... Når det er sagt, så skjer det jo så mye greier at jeg kan ikke tro noe annet enn at det er litt skjebne i det. Fordi hvorfor skulle en jente på 5 år ønske eller vite det med politikk og sånn? Så jeg gjorde det når jeg var liten, liksom. Allerede da, ja. Ja, og det er jo liksom... Pluss at jeg sier hele tiden til folk, hvor er vi hen? Og da blir folk sånn, hva mener du? Vi er i Bergen, eller sånn, vi er i Oslo. Mm. Og så er det sånn, ja, men hvor er vi hen? Jeg har også tenkt på det samme spørsmålet der, for det går ikke an å definere. Fordi, hva er det du skal definere det opp imot? Mm-hmm. Fordi vi er jo på en svær illklump og jordball som farer rundt i universet mange 1000 kilometer i timen. Og hva er det du skal, i et univers som ekspanderer hele tiden? As far as we know. Ja, for det er jo hele tiden begrensninger. Og så vet du hva jeg synes er veldig interessant med alt som er? Det er at egentlig alt defineres av språket vårt. Ja. Så dette er veldig interessant ting som jeg har hatt lyst til å si på podcast lenge, som jeg leste om da. Det er en stamme i Afrika, hvor de hadde ingen ord for fargen blå. Det er mange ord for fargen grønn, av ulike nyanser av grønn, flere enn vi har i Vesten. Når de ble presentert for fargen blå, så kunne ikke de se fargen blå. Men de kunne se uhyre mange flere nyanser av grønn enn det vi kan. Og det sier jo noe om at hvilket språk du har definerer også hva du faktisk kan se og forstå og disse tingene. Og det er jo kjempespennende. Så jeg tror på en måte, du vet Bibel, der står det et eller annet sånn, og ordet skapte verden. Mm. Det er mye, mye sånne ting som jeg tror man kan hente litt fra gamle dager. Og fra, det tror jeg, ja. Liksom, hvis du dekoder det da. Mm. Ikke tenker liksom bokstavlig, men du tenker, ja. Jeg står ikke der på engelsk, in the beginning was the word. Ja, det er et eller annet sånn, og jeg har tenkt så mye på det etter den forskningen, og lest på det, og prøvd å se litt sånn, altså hvilken ord, og alt er jo relativt, okay, vi snakker om frihet, hva er frihet, sant? Så går vi på ordet, det betyr jo forskjellige ting for forskjellige mennesker, det er ikke rart det blir kaos, sant? Og den familien er viktig, fordi der har du de samme assosiasjonene ofte til ting, det er de som best kan forstå deg. Familien er jo et mikrokosmos av samfunnet, ikke sant? I egen system, sant? Mm. Så det der å ha et samfunn der hvor man har veldig like assosiasjoner til ting, og språket flyter, det skaper også mer harmoni. Så språket er ekstremt viktig, og mye viktigere enn det folk tror. Og jeg tror jo egentlig at mange, altså det vi skaper i denne fysiske verden, det skaper vi først i en annen verden, som er idéverden. Mm.
det er først emosjonelt materiale, det blir til for eksempel fra en følelse. Hvis du tenker på ditt forhold til din samboer for eksempel, skapes jo egentlig en annen verden ut av en følelse. Så materialiserer du det gjennom dine handlinger i denne verden. Du manifesterer ut det som du har metafysisk i hodet. Og da skjønner du hvor viktige ordene dine er. Mm. Hvis du klarer å se på det som at den emosjonelle verden for eksempel, at den er like reell som denne fysiske, fordi den er en skapende kraft, det ting blir født der. Mm. Og i det verden, sant? Mine tanker om disse tingene, sammen med de andre partiene, blir født i det verden, og så skapes de her gjennom ordet, som liksom styrer handlingene våre. Mm. Så det er ganske interessant, og da skjønner du hvor stor betydning det har, hvor du legger oppmerksomheten din. Og i dag så er det den største ressursen vi har, det er oppmerksomheten vår, og den selges hele tiden på børs. Det er vår personlige informasjon og sånn, og vi sitter og scroller, og ja. Så det er veldig viktig med det som jeg kaller energiøkonomi. Mm. Hva bruker du energien din på? Det kommer til å vokse. Det er et viktig fenomen, et tema liksom i seg selv, energiøkonomi. Jeg har begynt å skrive om det, for jeg synes det er veldig sånn, jeg har reflektert mye rundt det der, for jeg har sett at når jeg skjønte disse tingene, at hvilken tanker jeg putter i hodet mitt, hvilken tanker jeg velger å ha, for det er faktisk et valg. Hvis jeg tenker, er dette en hensiktsmessig tanke? Hvis ikke, da må den bort. Mm. Hvis jeg tenker for eksempel, ok, for eksempel nå, jeg har lagt på meg 7 kilo fordi at jeg har skadet meg i kne, ikke sant? Mm. Men jeg er jo på vei tilbake. Og det er bare sånn, sånn er det av og til. Men hvis jeg hadde gått rundt og tenkt at jeg ikke var fin bare fordi at jeg hadde lagt på meg, så hadde jeg også ikke blitt fin. Det er noe med hvordan du tenker. Det er ikke en hensiktsmessig tanke. Derfor bytter den ut med at jeg er like fin. Det er en hensiktsmessig tanke. Det gjør også at du er mye mer avslappet. Og du er ikke så selvbevisst. Og du er mer sånn... Og det plukker folk opp rundt deg også. Ja. Hvis du går rundt og tenker, jeg er ikke fin. Så begynner folk å tenke, hva er galt med deg? Hvorfor tenker du sånn om deg selv? 100%. Og det er litt sånn der, folk kjenner seg selv best, tenker vi. Ja. Hvis du tenker at du ikke er noe bra menneske, hvorfor skal jeg like deg? Hvorfor skal noen andre tenke at du er bra da? Du kjenner sannsynligvis deg selv best. Ja, det er det. Mm. Og det er derfor vi må være veldig bevisst hvilken tanker vi legger oppmerksomhet i, vår energiøkonomi, den interne og den eksterne. Og hvis man blir bevisst det, når jeg skjønte dette her, så var det akkurat så jeg havnet i førersetet på mitt eget liv, så kunne jeg bare kjøre hvor jeg ville. Hvordan ble du bevisst på det? Altså, jeg har jo lest ekstremt mye og reflektert ekstremt mye, og så har jeg liksom, jeg har jo gått gjennom veldig mye som har gjort at jeg måtte jobbe med meg selv. Altså depresjon og angst i begynnelsen av 20-årene og sånne ting da, som virkelig var dramatisk for min del. Så det... Og da blir du nødt til å reflektere, for ellers så kommer du ikke ut av det. Du må tenke gjennom det. Ja, det er enten eller liksom, så da må du liksom ta noen tøffe runder med deg selv da. Mm. Og så når du skjønner disse tingene da, at det... Eller når jeg skjønte det, hvordan verden fungerer. Mm. Det er jo kanskje litt det, at jeg fikk et klarere bilde. Jeg er jo en systemtenker, jeg liker å se ting og, ja, de store linjene. Ja, det merker jeg. Det er veldig utviklet og deilig å snakke med deg. Jeg liker med det. Jeg liker å prøve å se liksom, alt dette her. Jeg liker å se samfunnet i sånn mikro og makro. Og du ser på det, VG og politikere og sånn. Alt det der er bare på overflaten og liksom ligger der og skummer i overflaten. Men så liker jeg å dykke ned 10 000 meter og si, hva er de der store linjene som egentlig, liksom, jo, isfjellet er her nede, det der skjæret på toppen der. Det er bare sånn, symptomene. Ja, litt sånn det. Ja. Det er veldig viktig, vi trenger flere sånne, så du er hjertelig velkommen i vårt parti. Ja, så hyggelig. Det er hyggelig. Ja. Men du har lyst til å snakke om til slutt, for jeg vet at du må rekke noe buss og T-bane og alt mulig rart, men vi har litt tid til. Frihet, hva er frihet, tenker du? Mm. Hva er det for deg, og hva er det for partiet, men i seg selv, hva er frihet for? Jeg kan si, altså, frihet, sånn tradisjonelt sett, så vil man jo si at det er mangel på tvang. Sant? Men... Det er jo ikke bare det. Jeg tror jo at frihet dreier seg gjerne om får du ha selvstendige tanker? Får du utviklet deg på en måte så du kan tenke selvstendig og så trekke slutninger? Fordi bare mangel på tvang kan jo fortsatt du kan jo bli påvirket uten å bli tvunget. Og er du da fri? Hvis dine handlinger er et resultat av påvirkningens spill. Det er masse psykologi for eksempel. Hvis du leser om det så er det jo noe som har vært anvendt hyppig. Og så politisk også liksom, hvis du ser på mange bevegelser også, jeg skal ikke nevne navn, men det er mange religiøse og politiske bevegelser som har anvendt seg av
type sånn psykologi for påvirkning da. Sånn at man tenker man fri, men man ikke fri. Man marionetten til noen andre mennesker som har bestemt seg for å bruke deg. Så det å utvikle, sånn som du sa, altså kritisk tenkning, og ha en fri tanke, så kan man jo spørre seg igjen, hva en fri tanke? Men det må i hvert fall være noe i den retningen der da. Men at dette jo dypt filosofisk også, for man, man kan jo trekke det ned på, altså, hvis du blir påvirket, og du, altså gjennom hele ditt liv, vi er jo hele tiden i en suppe her på jorden. Så det er jo ingenting som virker alene, så du vil jo alltid bli påvirket. Bare at vi sitter her og snakker sammen nå, da har vi jo valgt å la oss påvirke av hverandre. Mm. Jeg har allerede blitt påvirket av deg, du har allerede blitt påvirket av meg, i større eller mindre grad. Mm. Ok, vi hadde valget om vi ville la oss påvirke, hvis vi har en selvstendig tanke om at vi skjønner at påvirkning er en greie. Så hvis vi nøster det litt tilbake, så er det sånn at hvis vi hele tiden blir påvirket av ting, ok, kan vi velge vår egen påvirkning, så er vi kanskje enda friere. Ok, jeg velger å ikke gå inn på Instagram, for jeg vet at jeg kommer til å bli påvirket der. Da kan jeg liksom velge hvordan, hvilke retninger jeg utvikler meg. Så det er jo, da er du ganske fri på en måte. Men så det er på et personlig plan. Men så for frihet er jo på mange plan, sånn at du har den fraværende tvang, som gjerne er ovenfra makt, altså maktmisbruk, staten eller, ja. Men så er det jo noe personlig det også, hvis du trekker det litt sånn. Mm, frihet fra seg selv, frihet fra egne tvangstanker, eller frihet fra hva man tror at man må, frihet fra stress, frihet fra de grensene man setter på seg selv, som egentlig ikke er der. Men jeg kom på en veldig artig ting i natt. Så jeg kan lufte for deg, så kan jeg høre hva du tenker, for jeg bare sånn, hva er bevissthet? Og sånn, bare så for meg, ok, hvis du blir født i et helt svart rom, altså det er ingen lys, og det er et vakuum, men ja, du kan leve, og kroppen din, du kan ikke bevege deg. Hvis du da, du blir jo ikke påvirket av noen ting. Nei. Du bare ligger der. Du bare er. Hva er du da? Da er du jo bare bevissthet, sant? Men hva er man da, hvis man ikke... Og da skjønte jeg det at det er jo i møte med andre, og i alt dette som er, at vi ser oss selv. Vi kan ikke se oss selv uten at det er noe annet. Så jeg tror egentlig alt bare dreier seg om å lære og øke bevisstheten. Og at det er det vi holder på med. Og så hvis du ser på for eksempel når folk dater, eller, så er det jo bare å lære. Hvem er jeg? Hvem er du? Hvor er mine grenser? Altså alt er bare en sånn utvikling mot noe høyere. Jeg tror det også. Altså, vi ser oss selv i andres blikk. Ja, definitivt. Så bare ha mange sånne tankeeksperimenter da, og så bare se på, ok, hva er det sånn grunnleggende sett å liksom være i det objektive, det der å bare være og observere, og sånn, bevisstheten. Men så det er påvirkningen som skaper alle disse følelsene. Det er den som utvikler. Og, ja. Det er mange som tenker den retningen at alt er egentlig bare en enhet, og så er vi masse små individer, og så skal vi tilbake til den enheten igjen når alt sammen er slutt, på en måte. Ja. Men at alt dette er, det er jo på en måte i celler og molekyler, atomer, så er det veldig stor avstand mellom for eksempel protoner og nøytroner, men alt sammen henger jo sammen for det, selv om det er en veldig sånn relativt sett, så er det stor avstand mellom dem, og sånn tenker jeg med mennesker også, det er avstand mellom oss, men likevel så er vi koblet sammen. Ja, ja, 100%. 100%, det tenker jeg også. Så det er veldig interessant å... Og så kan du si hele vitenskapen, hva er det egentlig? Altså, vi beskriver det vi ser og det vi kan måle og sånn, men hva er det? Hva er egentlig energi? Sånn helt grunnleggende. Ja. Det er jo veldig spennende. Og det er veldig. Jo ingen som svarer på det. Nei, jeg vet. Så, jeg hørte det på den paradigmepodden. Ja, den er veldig Terje. God. Den kan jeg anbefale alle lytterne også. Og han er jo inne på mange av de temaene. Jeg hadde han som gjest her i går. Og vi snakket jo i 3 timer om alt mulig rart av opplevelser og UFO-fenomener som jeg synes er veldig spennende, og bevissthet og tanker og energi og alt, absolutt. Nå kommer den ut. Snart, forhåpentligvis. Jeg har mange i køen nå, men det er veldig spennende å snakke om det, og det tenker jeg bare sånn på slutten her, at jeg tenker at det er sånt, en indikasjon på hvor viktig ytringsfriheten er, de som har opplevd ting som avviker fra det normale, UFO-greier og åndelighet, spøkelser, alt mulig sånt da. Det er så lett å stemple folk som gale og rare og avvikende og gjerne, i stedet for å prøve å lytte til hva det er folk sier. Ja. Det trenger vi, jeg tenker at vi trenger mer av det i samfunnet vårt, og ikke altså dømmende blikk, men heller tenke at den du snakker med kan noe som du selv ikke kan, sånn som vi er inne på i sted. Men jeg tror det må tilbake til bevissthetsøkning. Fordi at igjen, sant, så har vi de mønstrene våre som er liksom, vi er anlagt sånn, så det,
på en måte er det ikke vår feil at vi er sånn. Ja. Men ved å øke vår bevissthet så kan vi bli mer bevisst vår biologi og mønstre, og så kan vi velge å handle annerledes og ikke være så reaktiv og ta inn den mer objektive posisjonen og, ja. Hva føler du er å være et godt menneske? Hva er det for noe? Hva er det for deg? Ja, for meg så handler det om å følge min indre integritet. Det er et moralkompass som slår seg ut. Altså, hver gang jeg møter en eller annen situasjon, så kjenner jeg veldig dypt inni meg rett eller galt. Og så vet jeg at det viktigste verdien for meg i mitt liv, det er integritet. Hvis ikke jeg har den, så kan jeg bare gå og dø. Sånn tenker jeg. Fordi at da kan ikke jeg stå oppreist. Det er det viktigste jeg har. Og det er så viktig at hvis det sto mellom å gjøre det rette eller å bli forlatt av alle mine venner og familie, så måtte jeg fortsatt bare ha gjort det rette. Fordi at ellers så, ja, sånn er det bare. Det er ordet ditt, ikke sant? Man må kunne stole på hva du sier, på at, ja, du står for noe, da. Ja, og så i det minste, helt fundamentalt, jeg må kunne se meg selv i speilet in the end of the day, for det forholdet jeg har til meg selv, det er det viktigste forholdet i mitt liv. For jeg skal være der for meg selv hver dag, fra jeg blir født til jeg dør. Og da må jeg kunne ha... Jeg er min viktigste støttespiller. Og da må jeg behandle meg selv bra. Og da må jeg handle i tråd med min integritet. For hvis ikke jeg gjør det, så får jeg en dissonans med meg selv. Altså, jeg kommer ut av balanse med meg selv. Og da kan ikke jeg være et godt menneske. Det er sånn jeg ser på det. Det er å være et godt menneske. Ja, for da blir du også et bedre menneske for de rundt deg i tillegg. Ja. Hvis du er et godt menneske for deg selv, og du er fornøyd med deg selv, og du kan se deg selv i øynene, så kan du se andre mennesker i øynene også. Ja, radikal egenkjærlighet. Det er svaret. Ja. Bra, la det bli siste ord i dag. Ja. Tusen takk for at du kom hit i dag, og veldig gøy, vi fikk til dette opp, og så kjapt og kort varsel har vi endte opp her med å prate sammen. Det var nok meningen, Henrik. Det tror jeg også, det var meningen. Det var veldig kjekt å få være her og prate med deg, og ja, det er meningsfylt ettermiddag. Enig, veldig hyggelig. Og ja, det blir nok flere samtaler, ja, fremover. Ja, absolutt. Tusen takk, og tusen takk til dere som både så på og lyttet til denne episoden. Fantastisk! Veldig bra!